Da skal vi få på plass denne. Bilen er snakk om det er en Tesla Model S 214-modell. Vi er på hytta på parkeringen. Her er det godt med plass, så dette skal gå bra. Her har jeg gjort litt forarbeid. Jeg har tatt ut hjulbuefjordingen, som vi ser. Og har tatt ut parkbremsen. Parkbremsen må vekk, for den bolten her, den må slås denne veien inn. Da vil kontakten til elektromotoren komme i veien. Så jeg får flyttet parkbremsen. Jeg må også flytte dette bremsefesteopphenget. Se her. Det er av den enkle grunnen at det skal ha luftfjæren ut til høyre med foran bremsekalipperen. Da skrur den greit ut. Da tar vi den der. Det er litt viss bevegelighet i disse. Bare putter den bak her. Så det er fint der. Og den er bare jekket opp på ett hjul. Her er det 2 21 mm målhold igjen. Og oppe her da, så har vi 3 15 mm som også løsnes. Jeg foretrekker å løsne nede først. Da har jeg 2 piper her, 20 mm. Jeg har fått masse russløser på. Vi ser om jeg får bare få løsnet den. Sitter ganske hardt. Ja, der kommer han litt. Og der begynner det bytte andre siden over vri seg. Så må jeg få på feste der. Liten forlenger på denne her, som kommer til. Sånn. Skal se om jeg klarer å løsne det her. Da fikk jeg løsnet den, det gikk veldig greit. Og skru ut siste biten her. Satt ganske bra, men ikke noe problem. Så skal jeg slå ut bolten den veien her. Ser jeg også at jeg har lagt opp av en hydraulisk jekk her, så jeg støtter opp luftfjæren. Nå er det luft i den, så når jeg får ut bolten så må den falle litt, men det er ikke noe fare. Da får den bare falle ned på her, på hjulopphenget her. Så den stopper på en måte den. Men jeg liker å ha en jekk under for å ha litt kontroll. Det gjelder også når jeg skal reinstallere den nye. Så skal vi prøve å slå ut bolten her. Så ut og går veldig bra. Så da har jeg fått den nesten ut. Jeg måtte slå den ut med hammer og lor. Og det er litt press på den da. Så, men det går fint, men du må bruke litt kraft her. Tesla servicemanual anbefaler å fjerne denne her. Suspension up og link armen. Men det er veldig mye ekstra arbeid. Så vi ikke anbefaler det. Så det går greit å få ut bolten. Men litt arbeid er det å slå den ut. Men det går veldig greit, og du legger heller ikke bolten. Nå er bolten ute. Du ser det som skjer med luftfjæren, er at den bare detter ned på hjulopphenget her, så den står liksom i press her da. Så jeg har enda ikke løsnet oppe. Det er det jeg skal gjøre nå. Så har jeg da jekken som backing under. For å få ut de 3 boltene som fester øvre del på luftfjæren, så må vi ha noen forlengere.
på skallet her. Så er det ganske lag da. Det er langt opp her, men det er veldig greit å få de løs. Det er 3 15 mm muttere, som bare er å skalle helt løst. Da var siste mutter ute på øvre delen. Sånn. Og da er luftfjæren rett og slett løs. Luftfjæringsledningen, den går her. Så går den opp her. Så hvis vi ser helt opp, der så er det festet. I Teslas servicemanual så anbefaler de at du nå løsner her oppe. Det er veldig trangt og kronglete for amatører. Så jeg ville, eller det jeg gjør, det er bare å løsne luftfjæren fra festene her. Feste der. Feste her. Og så lirker jeg nå luftfjæren med enden først. Ned her, rundt her, og ut her ved siden av bremsekalipperen. Og nå står jo luftfjæren og hviler på hjulopphenget her, så det er bare å presse med litt makt frem, holde hardt, og så detter han ned 3-4 cm, så beveger du han sakte, men sikkert ut her. Da vil jo luftfjellingen, så er jeg ganske fleksibel her, den vil da følge med, og det er operasjon som bare tar 30 sekunder. Da var luftfjæren ute. Vi ser her monteringsplaten på toppen. Den gjenbruker jeg. Samme med denne her, hva skal vi kalle det, en typisk svamp. Som tar av for fjæren og presses opp i toppen. Og så har vi 3 skruer som fester monteringsplaten. Og her er de 15 mm skruene. Så altså opp her og festes det. Der er de 3 skruene. Så på en måte er det 6 hull her da, som på en måte må passe. Her ser vi fått den helt fint ut. Ikke noe problem. Det var veldig greit å ta den ut da. Her ser vi da ventilen. Skittent og fælt. Da må vi bare ha en fastnøkkel for å løsne ventilen litt og få ut den luften som ikke er i fjæren, den ligger inne konstant. Da måtte jeg løsne den innerste her. Men for å få ut luften så er i ledningen her, det er ikke mye. En 12 mm skrue her. Da vil bare luften sive litt ut. Da var luften ute. Her får vi da, ser vi nippen. Det står da av en liten spennhulse her. Og en mutter. Du må løsne den, du ser her litt mellomrom på spennhulsen her. Da tar du skruen inni her, så løsner du den litt, så tar du den av. Ikke skrape opp luftfjæringsledningen og sånt. Det er godt av, for den skal likevel kastes, for det er nytt på den nye. Og så trekker du bare av den mutteren. Da var den hulsa ute, så er det bare trekker mutteren. Se litt på ledningen, den ser jo veldig fin ut. Så her har det ikke vært skiftet noe luftfjær før i hvert fall. Så da kan vi bare la den ligge. Bare den inni her. Så må vi se litt på den gamle luftfjæren. Som sagt så gjenbruker jeg den, og jeg gjenbruker også denne toppsvampen. Her er det vel og en
15 millimeter, tror jeg. Eller er det 13? Se, det er 13 millimeter. Og løsner de tre, tar av den platen, pusser og gir kanskje et lakstrykk. Kommer på hvordan det ser ut. Så bruker jeg en tapetkniv, eller en vanlig skarp kniv for å løsne den. Den er bare limt fast. Sånn, da var platen skrudd løs. Den her. Så tar jeg tapetkniven og løsner den svampen her, for den vil jeg gjerne bruke igjen. Da er det bare å kutte helt nede. Ta litt lim på den, og limer den på den nye. Så her har vi gammel og ny luftfjær. Den gamle er fra Bilstein, er det hva som har produsert den. Den nye, den er produsert av Vigo, et merke som er veldig stort i USA, og et større selskap i Kina som produserer de. Det er veldig gode fjærer. Og det verksted som har montert foran, og de mente det var veldig god kvalitet. Og jeg har montert på høyresiden bak hos meg. Det fungerer helt utmerket. Nå skal vi altså få det på plass. Da har jeg fått lim på toppsvampen her. Og jeg ga den et lite lakkstrøk. Så følger det med 3 nye skruer. Da skrur de på her. Og fester. Da var de festet, de 3 skruene på toppen av fjæren. Og så er det nippelen her. Her er det veldig viktig å være nøyaktig, og ikke gjøre noe feil. Jeg skal skru den av så vi ser hva den består i. Sånn spennhulse på toppen her, den er løs. Så har du selve mutteren her. Og så har du en plastnagle, så holder det hele på plass når jeg skrur det inn. Denne nippen her, selve luftledningen skal inn i denne nippen, skal presses inn i nippen etter vi har skrudd det inn her. Så da passer vi på at alt er riktig. Det ser veldig bra ut. Skrur det forsiktig og jevnt inn. For hånd. Fester det. Det er gjort. Så trekker jeg ut denne. Neste trinn. Altså en 12 mm nøkkel. Så fester jeg mutteren her. Så får mutteren festet her. Så tar jeg slangen, luftledningsslangen, sjekker at det ikke er noe, ser ganske bra ut. Litt riller der. Jeg har pusset den litt, sånn. Fin og glir godt inn. Noen som anbefaler å kutte her på ledningen. Det vil jeg vel egentlig ikke anbefale. Det skal veldig mye til for denne ledningen, at det blir lekkasje i den. Stort sett er lekkasjene inne i belgen, fordi at luftfjæren er gammel. Det blir det mikroskopiske små hull, så gjør at du får lekkasjer. Eller det kan være her i selve nippelen, feste her oppe. Det kommer korrosjon og rust.
Så får du lekkasje her. Det er ikke akkurat her. Eller det kan selvfølgelig ikke inni her også, men jeg tror nok det er mer sjeldent. Nå skal denne bare presses inn, og da må du bruke litt kraft. Sånn, da er den presset helt inn. Når du sjekker at den sitter som den skal, så dra litt lett i den, så det gir ikke etter. Hvis det gir etter her, har du gjort noe feil, da må du gjøre alt en gang til. Men her sitter det som skal, og det tyder på at alt er i orden. Da var luftveien på vei inn, på samme måte som den kom ut. Trekker den opp her, siden av bremsekalipperen. Forsiktig opp. Så fester jeg, nå fester jeg på toppen først. Det var altså det motsatte det jeg gjorde. Nå er demontert det. Sånn, da har jeg fått luftfjerd inn. Nå står jeg ikke festet henne oppe. Så står han bare og hviler på jekken. Og så skal jeg feste de skruene oppe her. Først. Da har jeg fått festet oppe, så han skal være tipptopp stand der. Nede har jeg fått luftfjæren i litt bedre posisjon. Så han er posisjonert omtrent i forhold til hullene. Og nå bruker jeg jekken veldig aktivt til å prøve å få den til å passe. Så får jeg i bolten igjen. Sånn. Det gikk veldig greit. Det er litt lirking og sånn da. Bruker jekken. Så brukte jeg en dor liksom til å få hullet til å sitte akkurat som det skal. Så var det bare å slå bolten lett igjennom. Ja, det er klart å sette bolten feil vei, som en observant seer. Jeg har sett at jeg slår den inn den veien. Det skal jo være andre veien. Jeg tok ikke sjans på den stå sånn, så jeg byttet den bare tilbake. Det gikk veldig greit, så nå er det bare å skru det hele på plass. Det er fint å gå inn. Da har vi momentnøkkel her. Det er 140 i moment, så det er ganske mye. Der kommer den. Sånn. Da er bolten på plass. Og luftfjæren faktisk. Og det ser veldig bra ut. Oppunder her. Det må vi være fornøyd med. Setter på bremseslangefeste. Den på plass. Så bare knipser jeg i luftfjæringsledningen inn i 2 fester her. Sånn, da var den på plass. Da har jeg fått festet parkbremsen igjen. Så bare skru igjen her da. Det er 2 bolter, 16 mm, moment 57 tror jeg. Så får vi bare skru den fast her. Sånn, da var den fast. Så da løser jeg bare towboard til modus fremme på skjermen og ser at parkbremsen og alt fungerer som det skal. Nå koblet jeg denne fra, jeg koblet altså ledningen fra elektromotoren her bak. Det er strengt tatt ikke nødvendig, det er bare å ta den av
så vil jeg ha hekta den på plass her. En strips for eksempel, sånn at den henger der under arbeidet med luftfjæren. Her kan man selvfølgelig velge. Der var parkbremsen slått på igjen. Du ser, den sitter akkurat som skal, og alt fungerer. Da er det bare å montere tilbake hjulbueforingen. Det venter jeg litt med. Jeg tar bilen ned nå fra jekken for å sjekke at luftfjæren fungerer som den skal. Det er ikke nødvendig med noe kalibrering eller noe sånt av høydejusteringene her. Vi har ikke rørt hverken suspension rail link, suspension lower link, upper link mener jeg. Suspension upper link. Og sensoren her bak har vi heller ikke vært borti. Så her er det bare å sette bilen ned igjen, og så da ta av servicemodusen på luftfjæren på skjermen foran. Så da vil det pumpe luft, ikke inne i belgen. Her er det, innenfor her ligger belgen, og så en luftballong, med trykk på 100 psi er det vel. Så inni her er det allerede trykk i luftfjæren, så jeg kan bare sette den ned på bakken, men jeg må pumpe luft inn i ledningen, det lille som vi har mistet, som vi tok ut når vi demonterte nippelen. Det er ikke mye, det er gjort på et øyeblikk. Sånn. Da var vi ferdig, skal jeg bare montere hjulbueforingen. Så er vi klart å kjøre, endelig. Det er tette luftfjærer. Det sparte i hvert fall 10 lapper på å gjøre dette selv, og jeg er veldig fornøyd med det.